den blir bra. Ja. Sånn. Legger den oppi deg. Dytter vi på den der. Litt glasert, vannbasert. Kos deg. Tusen takk. Ha det. Vent litt, stå der. Sånn ser deigen til en belgisk vaffel ut. Og den er veldig avansert og vanskelig å lage. Til 18 timer skal heves og senkes 3 ganger. Så ser inni her, så er det egne sukkerklumper som smelter på 180 grader som du ikke får tak i Norge. Kan kjøpe det på nett og sånt da. Men dette er ikke noe med vaffelrøret å gjøre. Dette er en ekte belgisk vaffeldeig. Siemens isbær, han vil love it. Rule on. De spørsmålene, de dreper meg. Hver gang så tenker jeg, i dag skal jeg ha et gjennomsvar verdig. Men nei, det skjer ikke. Så slik kan altså en liten sosiale mediesnutt se ut. NTNUs entreprenørskole er et 2-årig masterprogram hvor man får erfaring ikke bare som forretningsutvikler, men hvor du faktisk starter en egen bedrift. Hvis dette høres interessant ut for deg, så må du søke. Hei. Så er det jo der. Det er jo der også. Da kameraet over, da. Hvem er jeg? Grønnsmudder. Jeg har ikke fått grave først, men forhold. Hvem er jeg? Jeg blir så glad av dere. Hallo. Skal du si hei? Hallo, hallo. Hallo, hallo. Ja, vi har lyd. Nå skal jeg prøve til dem. Lenge siden. Jeg ser jo ingenting før jeg kommer på briller. Nei, det går fint. Hva skal jeg gjøre nå? Så kleint med kamera bare helt inne. Ja, det her var ikke bra. Det her var ikke bra. Woo! Da er vi på. Åh, ja. Fint med den hjelmeren da, om han kan lage film for oss. Kan du lage film for oss? Det har vært en fryd å se på. 2 timer føltes som et kvarter. Det er best jeg har vært borti noensinne. No one's gonna do business with you unless they trust you. So how do you build trust? You build trust by connecting. And how do you connect? Let me see who you are. Let me see your vulnerabilities. Who are you? The hell with Jan Tolovan. I don't need to be like anybody else. I'm me. I'm going to stand up and run. Jeg har kjøpt en nytt hode. Den forrige leverte jeg på apefoto, så nå har jeg 3 ting på reparasjon hos apefoto. Byens største reparasjonskunde. Det er bare smakeriet. Ja. What's up, dogs? Damn, ass. Hva skjer da? Har du blitt bøg? Light. Divinity. More than happiness. Transcendence. The soul. It's time. Hvem er jeg? Tenker på deg. Åh. Kjenner jeg bare en legende i hele verden? Det er Berit. Highway to hell. Så ble Vargtas skutt og drept fra helikopter fordi han var den han var. I norske skoger finnes det bare 100, omkring 100 ulveindivider. Will the wolf survive? This is my life and I don't care. Skal rekke farge til i Lavanger til Ytterøya. Ha det! Vær så god. Dere er så flinke. Kjempefornøyd. Og kjempefornøyd med guttene på brua. Hey! Første konserten siden av korona. Takk for oss, det har vært kjempetrivelig. It's time. God påske også.
It's time to become timeless. It's time to free the trapped spirits within our genetical codes. We have the devices. For å bevare psykisk helse under korona, så må folk sminke årene håret sitt og ha på seg klær på hjemmekontor. For dere blir alle sammen noen suicidale potetsekker. Fadlig spurt, ja. Har du det? Så er jeg med på din, nå. Ja. Hei. Har du vært blogger du, eller? Jeg har jo hatt min YouTube-kanal, skal jeg fortelle deg. Ja, da snurrer vi podcast. Kjør da. See you next week. Amigos, Ning. Hey, you are here. Hello.